en, og så to, og så tre, og så plopp. En mus som spiser meg. Ja. Jeg fikk ikke... Jeg går ut på jakt. I all min røde prakt. Og skogens alle små blir ikke suppiskall. Han sagt. Da skremmer jeg det vekk. De flyr forskrekket vekk. Nei. Ja, ha Når det. jeg skal ut på jakt, i all min røde prakt, har skogens alle små blir de skal da sagt. Da jeg legger meg på lur i busker, stein og ur, og snapper opp hver liten musekrapp som går en tur. Jeg sier bø! Og skremmer muselurven. Og så sier jeg, gi meg det du har i kurven. Da sier musa, nei! Og prøver å fly sin vei. Og en, og så to, og så tre, og så plopp! Er musa spist av meg.